Bor du her i Oslo i dag og nysgjerrig på hva et liv utenfor bykjernen kan by deg på? Det faktisk ikke så langt som du tror. Bli med oss på en liten tur. Hit til Ski stasjon det i underkant av 20 minutter med det nye intercitytoget. Setter vi oss i bilen herfra, vi framme ved Ringvoll på 20 minutter. Her skal det bygges en fin mix av eneboliger, rekkehus og leiligheter. Her bor du med kort vei til Vestby, Son og Oslo, som du nettopp har sett nå.